Hei, ja, da er det 4.14, og igjen så handler det om å finne lokale ekstremalpunkter. Vi har gitt en funksjon her, f av x er lik 3x i femte minus 5, 45x i tredje pluss 100, og sånn ser grafen ut, sånn grovt sett. Og her kan vi jo se ved det blotte øyet at vi har et toppunkt, et vendepunkt og et bunnpunkt. Derimot så skal vi regne ut dette her som om vi ikke så grafen, for å prøve å finne de lokale ekstremalpunktene først. Så vi starter med å derivere f av x. Så det er oppgave A, er at vi skal finne den deriverte. Så df dx er da lik den deriverte av det uttrykket her. Så det blir 3x i femte minus 45x i tredje pluss 100. Her bruker vi hovedformelen for derivasjon, og det er ganske rett frem. 5 ganger 3 er 15. X, 5 minus 1 er 4. Minus 45 ganger 3 er 135. X i 3 minus 1 er 2. 100 blir 0. Så da har vi funnet den deriverte. Så det er da oppgave A. Så på oppgave B så skal vi finne kandidatene for lokale ekstremalpunkter ved hjelp av første derivasjonstesten. Så oppgave B finner kandidater ved, ok. Ja, da skal vi sette den deriverte lik f av x lik 0. Som er da første derivasjonstesten, og så setter vi da inn dette uttrykket vi fant for den deriverte. X i fjerde minus 135, x i annen er lik 0. Her kan vi starte med å prøve å faktorisere dette uttrykket her. Vi kan ta 15 som en felles faktor ut herfra. Det er da 15 fra 150, så, så vi sitter igjen med 9, og så trekker vi også ut x i annen. Så vi sitter igjen med 15, x i annen. Da får vi x i annen her, for x i annen ganger x i annen blir x i fjerde. 15 ganger 9 er 135, så vi får da minus 9, lik 0. Så da har jeg gjort en rask faktorisering her for å finne nullpunktene. X i annen minus 9, det her kan vi benytte oss av konjugatsetninga, ikke sant? For vi har x i annen minus 3 i annen da, som er 9. Så vi kan skrive dette her som 15 x i annen, x minus 3 ganger x pluss 3. Og den skal være lik 0. Og nå kan vi lese ut av kandidatene umiddelbart. Vi har et nullpunkt her for x lik 0, et for x lik 3 og et x for x lik minus 3. Så kandidatene x er lik 0, x er lik 3, og x er lik minus 3. Så da har vi svart på oppgave B. På oppgave C så skal vi bruke andre derivasjonstesten for å bestemme eventuelle topp- og bunnpunkt. Vi har jo funnet kandidatene, så kandidatene det var x er lik 0, x er lik 3, eller x er lik minus 3. Yes. Og nå skal vi da bestemme hvorvidt dette her er topp, bunnpunkt, eller kanskje også et vendepunkt. Vi ser jo fra grafen at x minus 3 det er et toppunkt, x pluss 3 er et bunnpunkt, og x lik 0 er et vendepunkt. Men la oss likevel gjøre dette her ved andre derivasjonstesten. Så det første vi må gjøre er å finne den andre deriverte. Vi husker at f derivert av x var lik 15x, i fjerde minus 135 x i annen. Så den dobbeltderiverte, som er da den deriverte av dette uttrykket her, blir da 15 ganger 4, som er 60 x i tredje. Minus 135 ganger 2, som er 270.
ganger x da, for at x I annen blir jo da x når vi deriverer. Og da skal vi da sjekke fortegnet til den dobbeltderiverte for lokalt rundt disse punktene her. Vi kan starte med de topp- og bunnpunktene, så ser vi på x lik 0 til slutt, som et vendepunkt. Eller vi kan jo starte med x lik 0 da. Så vi setter en derivert inn. Vi setter inn for en dobbeltderiverte, x lik 0, så f dobbeltderivert i punktet 0 60 ganger 0 I tredje, som 0, minus 270 ganger 0, alt blir 0. Så sier ingenting. Så andre derivasjonstesten sier ingenting dersom vi har en dobbeltderivert. Den da inconclusive. For x lik 3, så setter vi inn den dobbeltderiverte for 3. Er lik 60 ganger 3 ganger 3 ganger 3, som 27. Det blir 60 ganger 27. Minus 270 ganger 3. Men 270 det samme som 10 ganger 27. Så dette her blir 60 minus 30 ganger 27. Ja, det blir 30 ganger 27 da. For det blir 60 her, så blir det 27 ganger 10. Altså 10 ganger 30. Ja, så det blir I alle fall positivt. Og når den dobbeltderiverte positivt, da vi et bunnpunkt. Med andre ord, et bunnpunkt. X lik minus 3. Det blir nesten samme regninga. 60 ganger x I tredje, men det blir da minus 27. Minus, men minus 3 blir pluss 270 ganger 3. Så nå får vi minus 60 pluss 30 da, som blir minus 30 da, ganger 27, som negativt. Så med andre ord så sier testen da at x lik minus 3 et toppunkt. Og da har vi brukt andre derivasjonstesten. Og legg merke til, andre derivasjonstesten da ikke, klarer ikke å si noe om punktet x lik 0, så det henger litt I den. Kanskje vi skal løse det I oppgave B. Så på oppgave D nå, så skal vi bruke en alternativ test for å sjekke hvordan f-derivert skifter fortegn rundt de lokale ja, hvordan den skifter fortegn. 3, 2, 1, kjør. Så på oppgave D så skal vi bruke en alternativ test hvor vi sjekker hvordan f-derivert skifter fortegn rundt kandidatene. Vi hadde jo at f-derivert var gitt ved denne uttrykket her på faktorisert form. Så hvordan skal vi sjekke? Så vi må finne sjekke fortegn rundt kandidatene, som da x lik 0, x lik minus 3 og x lik 3. Hvordan gjør vi det? Ja, fortegn, det gir jo et hint. Vi må sette opp et fortegnsskjema, og så må vi se om det stiger eller synker. Så et fortegnsskjema, da tegner vi x-aksen øverst her, og så tegner vi opp alle nullpunktene. Så vi har x lik minus 3 her, vi har x lik 0 der, og vi har x lik 3 der.
Og så vet vi det at nå skal vi da bare skrive opp alle faktorene. 15x I A-en, det alltid positivt. Sånn. X pluss 3, det positivt frem til x minus 3. Nei, da det negativt opp til x minus 3, og så det positivt. Sånn. Så har vi x minus 3. Da den positiv helt opp til 3, og så den positiv. Og til slutt så får vi da f derivert. Her. Da positiv, positiv, positiv. Så her blir det positivt. Her det negativt. Og her det negativt. Og her det positivt. Så hvis vi tenker hvordan dette her nå, da, så ser vi at funksjonen stig, den synk, og så synker den videre, og så stiger den igjen. Så her ser vi på en måte et slags speilbilde av funksjonen, hvor vi tenker oss at her stiger den. Dette jo derivert, så det stigningstall. Den stig, den synk, den synk, og så stiger den. Og det akkurat det som skjer her. Den stig, den synk, den fortsetter å synke helt hit, og så stiger den igjen. Så fra denne fortegnsskjema her, så kan vi konkludere med at dette et topppunkt. Dette må da være et vendepunkt, hvor du har da en flat hylle, og dette må være et bunnpunkt. Og nå ser dere at denne testen, den forteller oss at vi har et synkende vendepunkt. Så denne testen litt mer, kall det generell, enn andre derivasjonstesten, men samtidig så krever han mer. Vi må da løse ulikhetene ved hjelp av et fortegnsskjema.